Hallo, hallo YouTube, og velkommen til Left 4 Dead. I dag så skal jeg spille kampanjen Spill enkeltspiller. Spill enkeltspiller fra koblet med datastyr til lagkamerater. Jeg spiller det fordi at ikke jeg har venner, og da må jeg spille alene da. Fy faen, det er ikke bra å late som at man gråter. Ok, så kampanje. Da har vi veldig mange her å velge mellom. Det er veldig mange her sammen fra, til og med fra Left 4 Dead 1, og så er det fra Left 4 Dead 2, så det er dritmange baner egentlig. Det er sinnssykt mange. Men jeg tenker at vi kanskje bare skal ta døden i sentrum, eller Dead Center som han heter på engelsk. Fordi den er ganske kul. Vanskelighetsgrad kan vi ta ekspert fordi at jeg er så jævlig pro. Ok, vi tar lett da, for jeg er noob. Jeg skal være... Nick, han er liksom badass. Rochelle var enda mer badass. Coach, han er drit badass liksom, og så vi ellers som bare taper. Jeg er inne og starter vi her, altså. Det er et helikopter og sånn, det var veldig fint, det tror jeg skal ønske meg til jul i år, altså. Helikopter var dritkult. Nei, hvorfor ble jeg Nick? Jeg ble jo coach. Får jeg ikke lov til å være coach engang da? Hvorfor får jeg ikke lov til å gå? Jeg får ikke lov til å skyte engang. Jeg får ikke lov til å gå, jeg får ikke lov til å skyte. Hva skjer? Håndkontroller aktivert, deaktiver, jeg har ikke Xbox-kontrolleren min her nå. Så nå får vi lov til å bevege oss, vi får lov til å slå, og vi får til og med lov til å... Hvorfor... Ok, det er tydeligvis vennene mine. Vi plukker opp en øks, vi kan plukke opp first aid, hva skal vi ha, melee-våpen, eller skal vi ha pistol? Pistol har evig skudd, melee-våpen har selvfølgelig evig... Jeg vet ikke hva jeg skal forklare det med. Øks eller brekkjern, vi tar selvfølgelig øks, fordi øksa, det dreper bedre, tror jeg. Har du to pistoler? Du har også to pistoler, og du har to pistoler. Da tar jeg Emilie, vet du. Ok, så det er bare å starte her. Kom da, jeg tør ikke å gå alene. Ja, ok, får ikke lov til å vende på spillet en gang. Greit da, greit da. Åja, ok. Ok, her er... Zombier overalt. Her er det bare å stå og slakte, ikke sant? Med melee-våpenet mitt, så gjør jo det her ingenting, det er bare å be om. Han døde kanskje ikke. Vi trenger desidert et skytevåpen, men jeg vet ikke hva vi skal ha enda. Vi nøyer oss med en øks enn så lenge, for vi må finne noe bedre våpen. Død. Wow, der var boomeren, ja. Nå kommer det zombier, skjønt. Nå kommer det zombier, det er bare å gi opp da, så da kommer de. Alle sammen. Det er ikke bare for meg å campe inne i hjørnet her, sånn. Så lar vi vennene mine beskytte meg. Altså, jeg har venner, de liker meg. De bare... Wow! Der var det en sånn charger, ja. De er litt sånn skumle ute. Hunter, de er også... Au, fuck! Ja, klare, takk. Oi. Jeg kan håne folk. Gå først, du. Der ligger det, så det er en veldig fin first aid. Den tror jeg vi hele tar. Og så er det bare å drepe alt som er å drepe, det er drit! Ok, fuck you, fuck you. Jeg husker ikke engang hvor jeg skulle, det er for lenge siden jeg har spilt dette. Men meget tyder på at det ikke er hit vi skal, så da går vi inn hit. Er det noe her? Er det noe her? Det er veldig fin balkong da, kanskje jeg skal... Jeg tror jeg skal leie dette hotellrommet. Peller ut av rommet mitt, hva faen? Perverse svin, skal drive og se på meg mens jeg ligger her og koser meg med hvor er senga egentlig? Der har vi seng. Jeg kan ringe til Dirty Sex Lines. Hvem er det? Han tror jeg vi bare driter i. Fuck you! Fuck you! Der skjer. The Strong Noob drepte Charger. Hvor kult er ikke det? The Strong Noob, han er faen meg så sterk også. Nå er det bare å løpe, for da var det sånn spitter helvetes dritt. Ok. Jeg får dopass på piller da. Jeg har ikke noe annet å dopass på, så da får vi ta piller da. Hva er det for noe? Det er sånn der bombe da. Pipe bomb. Da tar vi heller den. Og katana, hva faen det skal jeg ha. Der, bare fuck you. Fuck you. Fuck you. Og fuck. Jeg skulle drepe han. Fuck deg, Ellis. Det er meg. Akkurat nå. Der står du, ja. Ja. Taper oss, klarte ikke engang å dra meg inn i skapet ditt, eller hva faen du skal for noe jævla smoker dritt.
Nå er vi på rett spor, det merker jeg allerede. Ok, nå ble det litt syre her, jeg er ikke helt inne i det. Det blir litt for sterke drugs for meg, ja. Ok, nå må jeg bare stå her. Ok, jeg ble faktisk ganske skadet. Jeg tror jeg bare skal kyle meg, ja. Jeg står her og tar på meg selv. Så nå er jeg litt sånn gæren, da. Har pipebomben oppe og greier, så bare... Fuck you, alle her inne blir tatt hånd om av bomba. Mest sannsynlig. Så da kan jeg bare gå rett inn i heisen. Kommer dere, eller? De er så trege. Du tør ikke å gå forbi en pipebomb engang. Her er en ny pipebomb. Jeg vil heller ha pipebomb. Så hva gjorde dere i går da, små gutter? Coach, du ser som at du har noe å skjule eller noe. Hva var det du gjorde i går? Hæ? Hæ? Fuck deg. Hvorfor driver alle sier navnene sine? Så fuck you. Vi heter det vi heter. Jeg heter faktisk ikke Nick, jeg heter Ludvig. Sist gang jeg sjekket i hvert fall. Mulig jeg tar feil, og nå er det bare å... For nå er vi åpen. Så nå er det bare å skyte noen som er å skyte, vel? Her kommer de, ja. Jeg ser ingen ned, da. Av gammel erfaring, så har jeg lært at det bare er best å løpe gjennom flammer. For nå ser jeg faktisk ikke dritt, og så blir vi røykforgiftet, og så dabber vi av røykforgiftning, og det vil jeg ikke i dag. Kanskje i morgen. Fuck deg, Hunter, du skal dø. Shit, jeg kan sikte da. Ja, bra coach, du er bra, en av oss kan i hvert fall gjøre jobben. Ok, coach er inne, eller skal komme inn. Ja, kom deg inn da, Rochelle. Faen, jeg skal lukke døra, liksom. Ok, så her har vi D-våpnet, ellers kan vi ha D-våpnet, ellers kan vi ha D-våpnet. Det er hagle, den er veldig fin egentlig. Kanskje jeg skal ta litt ammo. Men katana min vil jeg også ha med. Vi har first aid. Ingen av de andre har lyst til å heale seg selv, så da får jeg bare være egoist og ta alt sammen selv. Fordi jeg er egoist. I hvert fall i dag. Sånn, fuck you all. Fuck you all. Fuck deg og dere også. Det er hagla som er oppe, er det ikke? Skudd skulle jeg ha. Må refille når jeg har brukt opp noen skudd. Kan ikke gå rundt uten ammo på hagla med, da. Så da klatrer han. Nei, han gikk bare gjennom. Hvorfor klatrer han ikke? Kan han ikke klatre han, eller? Ok, nå er vi fucked. Coach, du er fucked, ikke jeg, da. Og Rochelle, du er så fucked. Dette går jo faktisk bedre enn det jeg forventet. Shit, altså, vi bare skyter oss bare og skyter. Dette skulle vært montage, liksom. Hva er det i dag? Kan vi ikke. Å, Rochelle, du... Det er en witch. Shit. Skal vi ta sjansen på det? Drepe witchen? Eller skal vi bare ignorere henne? Vi ignorerer henne. Hun er litt sånn skummel og dreper deg på fekken også. Rochelle skremte witchen, ja. Nå er Rochelle fucked, da, man tror. Nei. Vi drepte witchen. Så det var ikke noe stress. Skal vi gå inn her? Her har vi Chains of. Beste melee-våpenet som man kan få tak i på hele spillet. Men den har da bensin, så du kan ikke bruke den i evigheter, dessverre. Men det er faktisk dritbra våpen, og bare brrrr. Det gjør ikke noe at jeg blir infisert av en boomer en gang, for jeg kan bare stå og drrrr hvis jeg vil. Da kan jeg drepe alt som er å drepe, da. Stå her og chillen. Ja. Bra dere prøver dere da, gutta. Bra dere prøver. Så hvor skal vi nå? Jeg regner med at det var den veien her. Det er så lenge siden jeg har spilt Left 4 Dead. Det er egentlig litt sånn vanskelig for meg å vite da. Åh, mer dop. De andre kan ikke se meg ta dop. Det blir jo veldig teit da. Piller. Wow, fuck, han var stygg da. Nå tror jeg bare er i sånn der helt syk, jeg vet ikke, jeg tror jeg bare er så sykt ruset at alle ser ut som zombier for meg nå. Men egentlig så er det ingen her som er zombier da, men samme faen. Der var tanken, shit ass. Den dreper alt som er å drepe den der altså. Han dreper tydeligvis bare meg da. Fuck you da.
faen, da er han død. Det der gjorde faktisk dritvondt. Man skal ikke kødde med biffen selv, liksom. Så vi bare Så kan vi stå her og skyte noen jævler også, da. Nå reloader jeg, vet du. Sånn. Jeg kan ikke gå rundt med den der, den var jo sugen. Jeg tror vi bare tar maskingevær hjemme i... Med massevis av skudd. Oi, nå tok jeg feil våpen igjen da. Det var den jeg skulle ha, vet du. Nå er det bare å skyte på. Oi. Drep alt som er å drepe, folkens. Det er eneste regelen jeg har, det er å drepe alt. Tight og hunter, altså. Kom bare. Kom, han er død. Fyder. Charger, han er død. Shit, ass. Dette går faktisk mye bedre enn det jeg trodde. Med narkotika, det liker vi, vet du. Drugs er bra for. Oi, det er ikke bra, da. Sånn er det å ta drugs, tror jeg. Da tror jeg vi skal holde oss unna det. Shit, nå sitter jeg fast der, da. Nå er det dritbak. Slutt! Sånn. Sånn fikser man det problemet. Nå har jeg 17 skudd igjen. Hva skjedde med alle skuddene mine? Bare jeg som er dårlig eller noe. For jeg bruker motorsaga mi litt, da. Fuck engelsk. Shit. Kan noen redde meg? Tana, ja, bra. Ellis, du gjør faktisk litt bra arbeid, da. Men bare litt grann. Ha! Pipebomben er ute. Da er det bare å løpe inn her, tror jeg. Wow. Her har vi bra våpen. Alt her er jo bra. Sier seg selv, jeg er jo... Jeg er tross alt i våpenbutikken. Er det lasersikter her? Der er lasersikter, vet du. Ja, samme faen. Jeg skal bare til safe house. Åpne opp døra her. Der skjer. Ok, ja, stemmer. Vi skal inn i butikken, hente øl til en sånn fyr. Fordi at han glemte å ta med seg ølen, han skulle bare overleve. Inne, vet du. Selvfølgelig skal han være helt innerst. Ok, nå har vi flasken med cola, var det vi skulle hente. Det var ikke øl engang. Det var cola, Ok, drep alt som er å drepe først. Det er viktigste regel. Ok. Kill it all. Og så skal vi gå til cola-flaskene. Ok, nå er det bare run for it, Ludvig. Run for it. De følger ikke etter meg nå, eller? Jo, da er det noen av dem gjør det. Men ikke alle, da. Men her var det en til. Kan noen drepe ham, eller? Neida, greit det. La meg dø, dere. Shit. Kan ikke noen skru av den der drittalarmen nå? Den bråker noe inn i grænskeven, skjønner du? Ok. Shit! Hopper det fra taket og greier, det er ikke bra da. Vi bare... Her har du den. Åja, det tar litt tid å levere den. Ok, sånn. Da har vi drept alt som er å drepe. Han skyter en rakett hit, ja, bra. Da kan vi faktisk gå videre, for en gang skyld. Oi. Du bommer. Du er skikkelig ræva til sikte her. Der var han død, vet du. Det er ikke noe Ludvig ikke klarer. Jeg sier bare, fuck you! Så enkelt kan det løses, og så drepper vi spitt... Hvem er det som skriker så sykt? Nå er vi rett ved safehouse, hvis jeg husker helt riktig, men det er ikke helt sikkert at jeg gjør, for jeg er ganske glømsk av meg. Boomeren er viktigst å ta, for han er så stygg og fet og... Lukter dritt. Det er safe, liksom. Nå må dere virkelig stå og drepe alle zombiene. Kom deg inn da, coach. Trege dritt, altså. Nå fikk jeg melding av kjæresten min, vet du. Så jeg må bare svare på den. Det er veldig viktig å svare på meldingen fra kjæresten din, eller så klikker du på deg, og så blir livet ditt et helvete.
Shit, jeg glemte det. Hjerte-emoji, det er veldig viktig. Sånn, vet du. Hjerte-emoji må man alltid ha. Altid. Da viser du love, ikke sant? Men da er vi klare igjen. Da er vi faktisk klare igjen. Fuck you all, fuck you, fuck you. Nå dreper vi alt som er å drepe. Det her er drivfra. Dette går jo bedre enn det jeg trodde. Så må vi opp rulletrappa, folkens. Veldig viktig. Kan ikke bli her nede hele dagen, da. Vi må gå under her, da. Det er veldig viktig det også. Killer mål, killer mål. Boomeren er så feit. Så da skal vi ned her. Veldig viktig å se til høyre og venstre. Her ligger det en ny skar. Den skal jeg ta. Bare for å få nye skudd, og det er jo samme våpne. Bare nå har vi ikke lasersikte på det. Men hvem trenger vel lasersikte? The Witch. Coach drepte Hunter. Shit, shit, shit. Kan ikke dere hjelpe meg litt, da? Jeg gjør all jobben her selv. En joker i på coach, ja, men det driter vel jeg i. Åh, piller. La meg take my pills in peace and order. Faen, ass. Her, se, her står det jo exit og greier, da. Kanskje det er hit vi skal, da. Jekketrall og greier, den har jeg litt lyst på, da. Kanskje jeg skal ta med meg den hjem. Oi, hvor ble jeg det andre våpenet mitt der, ja. Skulle bare drepe de med hagla, bare fordi at det er litt kult da, bytte våpen, bare for å tuff, tuff, og så bytter du tilbake igjen. Magnum, ja. Magnum kan vi ta, vet du. Den kan vi bare ha igjen, da. Den er litt sånn kraftig, den der. Den dreper liksom alt som er å drepe. Ja, pistoler og ubegrenset ammo, det er bra, vet du. Så det er egentlig bare å skyte deg på, da. Ingenting å frykte. Bare å gå videre. Kommer de igjennom? Oh shit, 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 shit. Nå har vi dårlig tid på oss. Deaktiver alarmen. Da må vi opp. Vi må opp. Fort som fy. Jeg vet ikke hvor den andre er. Ok, den andre er bak meg. Da kan ingen i hvert fall komme opp etter meg. Ikke engang mine kjære venner. Så da, hvis jeg møter på noe skummelt her nå, så er jeg faktisk helt fucked. Jeg skal ikke dø i dag. Skal dø i morgen i stedet, det er det stemt meg for. Åh, oh, fuck da. Nå er jeg jo ille ute her, ja. Nå er jeg ille ute her. Jeg er så fucked, jeg. Kan noen hjelpe meg? Nei, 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 nei. Nei, brått var det en charger, jo. Ok, ok, men nå fikk jeg vel litt hjelp. Nå går det mye bedre. Der er alarmen, den er av. Pipebomben er klar. Gidder jeg faktisk ikke mer. Nå kan dere gå og jakte etter pipebomben i stedet. Nå vibrerte det noe helt sykt der. Haha, headshot. Åh, sprøyter. Jeg finner sånne sprøyter overalt, vet du. Yeah! Oi, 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 der skjøt jeg rett i trynet på en stygg boomer. Hva skjer nå? Jeg ser ikke hva som... Nå blir jeg drept her, da. Hva skjer nå, da? Jeg ser jo ingenting her enda. Nei, nå kommer det en tank. Hvor er tanken? Hvor er han? Hvor er han? Jeg hører han. Jeg ser han ikke. Så da tør jeg egentlig ikke å gå. Var han der borte? Hvor er tanken? Nå rister det veldig her. Hvor er den? Nei, jeg ser... Oi, der er den jo! Der er den! Oi, han glitcher! Han glitcher! Glitchende tank, det her er ikke bra, altså. Det er jo noe av det farligste som finnes. Han kan bare glitche seg opp i trynet på deg, så slår han til deg, så er du død, liksom. Hva er det de driver med her inne helt alene, da? Kan dere komme dere inn, eller? Rochelle og Ellis og Coach. Coach, kom her! Nå skyter jeg deg i benet, altså. Kom! Kom! Kødder ikke, altså.
kødder ikke. Trenger litt ammo. Nei, nå har jeg masse ammo. Nå trenger jeg ikke ammo. Dette er siste banen, tror jeg. På dette kapitlet. Hva jeg skal si. On this chapter. Veldig viktig å bare gå innom og drepe litt. Det synes jeg er veldig gøy. Her var det jo pille på dass nedi der. Ja. Tok du pillene mine, Alice? Tok du virkelig pillene mine? Fuck deg, da. Ingen liker det. Bondeknøl, faen. Jeg har ikke hele dagen. Kom igjen. Sånn, ja, nå skjer det. Du må fylle bensin på bilen. Det her er real life, det her. Det er faen meg akkurat som virkeligheten. Det spillet her er akkurat som virkeligheten. Bilen er tom for bensin, og du må fylle på. Det her er veldig bra laget, synes jeg. Trinn 2, ta med bensinkannen til bilen. Du må fylle opp bensin på bilen. Ja, det her er real life. Det her er faktisk real life. Så koster det masse penger og sånn. Vi må ha 8 bensinkanner. Det er jo cirka 5 liters tanker det her vel. Eller er det 10 liters tanker? Jeg vet ikke. Jeg klarer ikke å se det helt. Ok. Tømme drivstoff. Ja, det er akkurat det bilen min gjør også. Tømme drivstoff. Så er det masse zombier som alltid prøver å drepe deg og sånn da. Sånn, så nå har jeg en bensinkanne. Der er det litt syre, det vil ikke jeg ha. Så kaster vi ned kannene, det klarte vi selvfølgelig ikke. Nei, nå kaster jeg ned meg selv da, det er jo ikke bra. Kan dere hjelpe meg før jeg faller ned og dør? En av dere kan vi dra meg opp. Sånn, ja. Personen som redder deg er coach. Takk for det, coach. Farlig å leve på kanten, se. Det er veldig farlig. Bensinkanne til. Hvem vil ha bensin? Gratis bensin. Og drep han der da. Oi, der var det. Kan du komme deg ned, eller? Nei. Den går jo aldri ned, denne. Kan du bare... Jeg får vel ikke der til, altså. Nå er han vel nede. Nei, han er ikke det. Oi, nå henger jeg utenfor stupet igjen, da. Åh, bensinkanne er der oppe, hva? Hva skjer med den? Se her nå. Kan du... Der. Og der. Nå er den nede. Null stress, da hopper vi ned her. For her er det enda flere sånne der bensinkanner. Kaster vi den fra oss ned. Der ligger den fint, ja. Nå kommer det en tank. Der er ikke bra. Shit. Der er tanken. Han er det egentlig bare å skyte. Og så er det bare å skyte charger nå. Fuck deg da. Hvorfor kaster han alltid på meg? Hæ? Har du problemer med meg, eller? Han er død. Han er død, vet du. Matte er min egenskap, altså. Skal vi se her. Vi gjør sånn. Det gikk, ja. Den faller ned. Perfekt. Og etter den her sånn, så vil det si at vi bare mangler én. Og det er jo to her nede også. Så hvorfor ikke bare begynne å hive på litt bensin, da? Nå må jeg bare hile litt før jeg daver. Ikke drep meg da. Slutt å drepe meg da. Ok, så da heller vi det nå her på bilen. Sånn. Masse drivstoff skal vi få her. Vi har fått hele 3 kanner med denne her. Det blir bra. Trenger 5 til, ja. Det er bra. Det skal gå. Det skal gå fort og brutalt. Så da mangler vi bare et par til, da. Vi har jo en her. Da kan vi like seg å fylle på den. 3 til. Da har vi jo en her, da. Veldig fin den. Slutt å se på meg. Der er chargeren. Drep han, ja. Bra. 2 til er det vi mangler. Så da har vi en her. Som vi kan bare slenge borti her så lenge. Og så løper vi tilbake og henter igjen. Jeg tror det er det som er den beste måten å gjøre det på. For da har vi liksom alt sammen klart. Og nå kommer det en zombie-horde. Og jeg vil inn i bilen og kjøre igjen nå. Mye bensin trenger den bilen. Trenger den full tank liksom. Hvorfor skal vi ha full tank? Kan vi ikke bare dra på bensinstasjonen etterpå og fylle liksom? Jeg skyter bare for å skyte. Ok, shit, jeg hørte en hunter, tror jeg. Ja, det er en hunter. Fyll på.
dette her. Vi klarte det. Vi klarte det, vet du. Vi er kjempeflinke, og det er bare brrrr. Og så Stenish Labben da, så puff, rett gjennom der da, drepte et par zombier, jeg vet ikke, kanskje 10, 20, 30, 80, 80 stykk, tror jeg. De overlevende har sluppet unna. Så da har vi rundet det. Vi har rett og slett rundet det. Så vi hopper over det her. Fuck det, mellomromtassen fungerer, ja der ja. Ok, huff. Yes, dette har vært Left 4 Dead, folkens. Hvis du vil se mer Left 4 Dead, så er det veldig viktig at du trykker på tommel opp, for da vet jeg at dere vil se dette her. Hvis ikke, så vet jeg jo ikke at dere vil se det her. Så trykk liker, gjerne kommenter også. Lag mer, for faen. Lag mer. Ellers så gidder jeg ikke unsubscriber og fuck deg, Ludvig. Ja, skriv det. Ok, folkens, vi snakkes i neste episode. Enn så lenge, ha det bra. Here we go.